Ja, varsågod. Ja, så snälla, slå den ner. Jag skönte det. Fin kväll. Herregud, helt fantastisk. Kör vi. Hej allesammen, välkommen till Tone TV. Vi är så heldiga att vi har fått en halta dilemma. Jag har fått en halta dilemma med dere. Ja, tack, så heldiga vi var. Och ändå heldiga att vi som faktiskt var här och såg konserten, för det var helt fantastiskt. Var det det? Hur hyggeligt. Alltså vi hade det ju fantastiskt, men vi... Men det var väldigt artigt att dere også hadde det fantastiskt, för ja, det var väldigt gøy alltså. Det såg ut som alltså ja, det såg ut som något konstigt. Vi kosa, ja, verkligen alltså, vi kosa. Ja, ja, men alltså ingen tvivel om att publikum och kosa. Nej, det var väldigt gøy och masse var de sang ju som en sån tryck att det var. Du hade det med en gång. Ja, det var helt nydeligt alltså. Det är ja, så fint att se på. Ja, alltså efter 50 år? 100 år. Ja, men fortsatt stor form och publikum mamma en gång, du har en sån kontroll på publikum, du vet, du har med formen är så som så, men du får ju ett väldigt en boost och ett väldigt luft av det publikum, men det är klart du får energi. Ja. Du känner ju att jag är sliten, men du känner ju inte det på scenen, och du får ju bara massa energi av den gängen alltså. Och så har jag med mig också att säga si att det har ju ett superband alltså. De är ju fan så bra, de spelar så fint och det. Ja, det är väldigt väldigt artigt alltså. Ja, det är flinke folk där synes, och folk diggar va. Ja, det var väldigt bra respons alltså. Ja, för alltså klockan 8 på en fredag, det var fullt. Det var du bare drog folk. In folk. Ja, det är ganska bra alltså. Ja, det var väldigt artigt. Då ja, de kom för att se halvtan. Ja, det var helt tydligt det. Men det är klart dere har väl inte så många tillbud här. Du, altså, nå må du slutt. Nei, det var en dårlig spøk. Det var en god spøk. Nei, det er ikke derfor de kom. Nei, da, det de kom for å se det. Selvfølgelig ikke. Ja, selvfølgelig. Jeg mener selvfølgelig, ja. Ja, men selvfølgelig. Jo, da, det er jo det. Men jeg synes det var artig at du tok opp klimasaken på scenen. Det synes jeg var kjempefint å se. Altså, det er jo det viktigste man kan snakke om. Og da må jeg jo ha det med. Det synes ikke sant? Jeg. Ja, faktisk. Ja. Så, det var så jeg er glad du synes det. Det var fint. Ja, for altså, først når du fortalte den her pinnsvinn-spøken, så jeg trodde ikke det skulle komme noe ordentlig budskap ut av det, men det synes jeg var kjempefint å se. Ja, men jeg er veldig glad for å høre det, for det er jo en av de, altså, de sakene som virkelig ligger... Altså, jeg er bestefar, og jeg har barnebarn som skal arve denne kloden, og da må du bare engasjere deg i det, altså, og prøve å... Jeg synes det går så... Jeg tenker på hvor bra vi egentlig... Eller jeg vet ikke om det var bra, men derfor det var regjeringen visste jo handlekraft da under koronaen. Kanskje gjorde de ikke de rette valgene hele tiden, men de tok action, og det var trøkk i dem, og de gjorde noe med det. Og når det gjelder klimasaken, jeg synes det går så bort i alle landtrekk, altså. Det går så sent, og vi deler ut nye oljekonsentrasjoner, og det er flom, og det er brann, skogbranner, og det er tørke, og det er helt jævlig. Og ingenting, altså det er så slutt, det er så ufattelig trekk, altså. Ja, det er, ja. Nei, det er bra at sånne som det som har en stor plattform, mange som hører på det, at du tar det opp. Ja, man må bare bry seg med det, altså. Det synes jeg, ja. Ja, ja, det er kjempefint at du kommer både med et bra budskap og bra musikk. Jo, man må jo finne en slags... Det skal ikke være noe vekkelsesmøte heller, det skal være underholdende, folk skal ha det hyggelig. Men jeg synes det er fint å kunne blande at litt alvor og litt humor, litt musikk, litt prat. Altså, å finne en slags helhets... opplevelsen av det der, det er det jeg prøver å lage i hvert fall. Ja, det var den perfekte mixen. Takk skal du ha. Det er absolutt. Da er jeg veldig fornøyd. Ja. Men du har jo vært på Helgeland flere ganger som er. Jeg elsker Helgeland. Ja, men herregud, ja. Si mer. Nei, husk, jeg har jo gått på skole på Nesna, og jeg har jo spilt, jeg tror ikke det er bra mange plasser her på Helgeland jeg har spilt, altså jeg tror veldig få jeg ikke har spilt. Ja. Så det er et område som jeg føler meg så hjemme i, og det er så deilig å være her, altså. Amen. Jeg var jo nettopp på Herøy i sommer. Ja, ikke sant? Ja, og på Lovøy nå. Ja, det er fint her på Helgeland. Ja. Og så har jeg jo et herlig skoleår på Nesna. Og så har jeg jo spilt inn to plater i Morsjøen. Så Helgeland, det er for meg, det er ordentlig hjemmebane, altså. Ja. Det er Helgeland, det er her, ikke? Ja, det er ikke noe tvil om det, altså. Ja, ja, men herregud, så fint det her. Og så har jeg gått kysten med en båt her flere ganger. Jeg har kjørt med bil flere kysterkveien opp på det mange ganger. Og låget på camping her, og nei, det er altså Helgeland, sånn, det er... Herregud, har det blitt noen båter her på Helgeland i sommer da? I sommer har jeg, nå har jeg Sigurdsson min overtatt den lille båten min, så nå har jeg ikke vært, men jeg har vært på Helgeland, ikke med båt. Ja, så lenge du kommer til Helgeland, så er vi fornøyde. Jeg også. Ja, men så bra. Husker du første gang du var i Sandnessjøen?
Nei, når du spør så direkte, så tør jeg ikke å si det. Jeg husker det. Gjør du det? Hva de var det? De var det konsertoppe på Bjarnekjønnen. Ja, det skole. En liten skole. Han det, altså. Hvilke år snakker vi om da? Jeg var liten gutt. Ja, det må, kan du ikke være så lenge siden. Ja. Men jeg har en litt artig historie fra en gang du var i Sandnessjøen. Det var i 2015, og da var det en Prix-butikk borti her. Og jeg jobbet der, og da var jeg litt yngre, litt mindre trygg på meg selv. Og du skulle kjøpe snus til assistenten din, eller noe sånt. Sier han som Viggo. Han skulle ha snus, ja. Ja, jeg har ikke peiling på snus, og du visste ikke... Ja, du visste ikke hva slags snus han skulle ha, og jeg måtte få det til å spreng fram og tilbake til assistenten din. Og jeg synes det var så flaut. Åh, det tok meg lang tid å komme over det der. Ja, det var ikke din feil, det var min feil. Nei, det var assistenten i seg feil. Ja, det er ikke sant. Vi trenger ikke ta skylda. Nei, det er enig. Vi er hans skylda. Helt enig. Ja, men altså... Herregud, altså, vi er så heldige som fikk, fikk se denne flotte konserten i dag. Hvordan føles det å være en sånn nasjonalskatt? Altså, du ser hva slags forhold folk har til sangene dine. Nei, altså, jeg bruker å si at, og det mener jeg virkelig, at jeg har gått forbruset gjennom livet. Jeg forstår ikke helt det her, at det... Altså, at det er så mange, også unge folk som kan sangene mine, det er bare utrolig rart, altså. Ja, men de er jo så bra! Det er så mye annen fin musikk. Herregud, ja, men... altså. Og så kan jeg alle mine sangene, jeg synes det er helt, det er så rørende, så rart og ubegripelig, egentlig. Så jeg må bare ta det, til meg og takke og bukke og... Ja. Og komme hit og bare oppleve fra at jeg sønger liksom 15-16 sanger, og folk kan i hvert fall 10-12 av dem kan folk vers og refreng og alt. Det er jo helt crazy, altså. Ja, helt fra konserten begynner, så sånn... Har du ikke noe annet å gjøre? Ja, men nei, de har vært og hørt på dine sanger, og det er en grunn til det. Nei, men det er også noe med selvfølgelig at det er litt generasjoner her, altså. Det er unger som har... Altså, mine jevnaldrende som er nye besteforeldre, så det er faktisk... Det er nesten tre generasjoner som har lært seg de her sangene, og det er... Det er meg ufattelig godt, da. Ja, men hvordan klarer man noe sånt, da? Nei, jeg vet jo ikke det. Og du opprettholder det. Jeg har ikke peiling. Jeg har virkelig ikke peiling. Ja, det var bare flaks. Hadde jeg visst om det, hadde jeg visst om hvordan det var, skulle jeg skrive en bok. Men jeg aner ikke hvorfor det er sånn. Nei, altså, dette må du komme til bunns i. Jeg venter på denne boka. Hvordan det blir slik, ja. Jeg har begynnelsen klar. Jaha, for... Han skal begynne sånn. Jeg skal skrive den på bokmål, da. Først skal jeg skrive, skal jeg stå. Jeg var livredd for å komme til himmelen. Sånn startet boka. Og det var for at jeg var jo katolikk, så jeg gikk jo i kirka hver søndag, ikke sant? Ok. Og da spurte jeg mamma, hva gjør man i himmelen, liksom? Og i himmelen, man er så lykkelig, man priser Gud, og alle er så glad. Og så tenkte jeg for meg, herregud, skal jeg stå der og prise? Jeg så for meg sånn en uendelig søndagsgudstjeneste. Som aldri skulle, og husk, man skal aldri, det er evig tid. Man skal aldri stanse. Oi, oi. Det er så grusomt. Jeg hadde full panikk. Og helvete vekk, han lukker det. Jeg mener, fantes det en god Gud, så fantes det ikke noe helvete. Det var ikke jeg bekymret for. Men en evig gudstjeneste, det skremte vettet av meg. Ja, det... På latin gjerne også da. Jeg var jo katolikk, ikke sant? Ipsker, apsker, ipsker, apsker, du er helt håpløst. Stakkars lille Halvdan, altså, som måtte være så redd for det her. men du hørte et rykte her om at ikke du har noe setliste på konsertene dine. Er det sant? Det er ikke sant. Men vi har en bestandig setliste. Ja. Men den blir jo aldri nøyaktig sånn som den står. Ok. Nei. Så det er også litt sånn personlig. Det er bandet mitt, de er jo så fleksibel. Ok. Og plutselig så skjer det noe annet, og så hopper vi over en låt, eller så tar vi noe annet. Og de kan jo låtene, de er så musikalske at de hiver seg rundt og spiller, altså. Det har skjedd mange ganger, altså. Ja, altså, det er så flittende sånt av det. Jeg husker sist vi var her, så var det, altså, da hadde jeg vært her, for noen år siden, og da kom det noen folk bort til meg som ville gjerne høre en låt som heter Speil. Og så var de sur på meg fordi jeg hadde spilt Speil, for den var så fin og sånn. Så jeg lovet at neste gang jeg kommer, skal jeg spille Speil. Og så kom jeg tilbake i 2017, og da ser jeg plutselig hvor de her to jentene, de står der med en svær plakat. Husk Speil! Og vi hadde jo ikke øvd inn Speil. Nei! Og så tenkte jeg, men de guttene, de har jo hørt Speil. Så tenkte jeg, ok, vi spiller Speil. Så begynte jeg å være på Speil. Og så hevde de seg med, og så... Det gikk bra, det. Det er jo helt fantastisk samspill. Ja, det er veldig, veldig artig. Det er jo helt sjukt. Ja. Ja, det er derfor man ikke...
ikke skal love noen ting, for da må man huske det. Man skal være veldig forsiktig med å love noe, det helt enig med det. Man må da, altså. Ja, ja. Ja, men, å herregud. Men, altså, hvilken sang det som artigast å spille? I dag var det utvilsomt Ola Diger, for den hadde vi ikke spilt på mange år, og så tok vi den frem I dag, og det var veldig gøy å spille, altså. Det funket så fint også, så det var veldig, veldig artig. Ellers det jo, altså, nei, jeg har ikke noen sånn favoritt som artig å spille, men du kan si at det, du har fått en slags samling med sanger da, hvor det noen som bare må være med, altså Brudemarsjen må jo være med, og ja. Tommeltotten må være med, Kjærlighetsvisen må være med, og Venner må være med, og det jo sånn, noen sånne sanger som bare må være med, og de kan jo bli litt leie av og til, men samtidig så, det så rart for at du må jo skape det på nytt igjen, det blir jo aldri likadan, det blir aldri, altså det skapes der og da, uansett om du har spilt den før, så skapes det der og da, så nei, det veldig rart altså, det bare å gå I gang, nei, men du, nå klarer jeg ikke, men nå må jeg gå og ta meg en øl. Nu är sliten. Du, ja, nej, jag skulle akkurat jag skulle ha till att gå. Nej, tusen tack. Jag bort. Se att nu har du fan mig gärna, måste jag. Ja, nu må du fär. Ha det, Halvdan. Ja. Tack för mig. tusen tack för att du kom. Ja, det var väldigt, väldigt hyggligt. Ja, gå och posta mig öl, du. Jag ska göra det. Bara igen. Ja, okej. Okay. Ja, okej. Okay. Det var alltså han Halvdan Sivertsen här på Tone TV. Han har spelat en fantastisk konsert för oss. Och nu tog han sig tid till att ha en skicklig fin samtal med oss. Och det må vi bara sätta pris på. Men nå koker det videre her på festivalen, så folk koser seg videre. Trangfødsel. Nå blir det trangfødsel på scenen snart om 10 minutter. Så det blir spennende å se hva de har å by.